Hei på deg, og hjertelig velkommen til studiet IKT for lærere og emne innføring i informasjon og kommunikasjonsteknologi. Det navnet var veldig langt, så fra med nå i kurset så kaller vi dette emnet på 15 studiepoeng for IKT-MOOC. Jeg heter Magnus Nord og fagansvarlig for dette studiet. Sammen med meg i det teamet har jeg med meg mange dyktige kollegaer. Jeg har med meg Sonja, som faglærer. Jeg har med meg Jon Erik, som faglærer. Jeg har med meg Anette og Ole på veiledning. Og jeg har også med meg Magnus Johansson som sensor på dette studiet. Mange av dere har allerede fått opptak. Noen venter kanskje på opptak. Det to eller tre måter å studere dette studiet på. Det ene at du søkt på IKT for lærere 30 studiepoeng, da søkte du allerede i mars, eller så kan det hende at du har søkt fleksibelt opptak mellom 1. juni og 15. september. I det tilfellet da har du fått opptak bare på selve IKT-MOOC. Vit at det kan ta cirka 5 dager fra da du har søkt til du får opptak. Og det mange lurer på, hvordan kan du vite om du har fått opptak. Og hvis du ikke har vært student på Høgskolen i Østfold tidligere, da får du en SMS, sånn som du ser på skjermen her nå. Du får en SMS og sier at du har fått studieplass på Høgskolen i Østfold, og du får en lenke til hvordan du skal opprette brukernavn og passord, som du ser til venstre her. Når du klikker på denne lenken, så kommer du inn til denne websiden. Og når du kommer inn på denne websiden, så må du gå til passordtjenesten som uthevet med rødt her. Og da går du inn, og da må du klikke der det står ny bruker, og så må du logge på, for eksempel med å få en engangskode på SMS, og så skriver du inn den engangskoden. Og da får du i oppgave å skrive inn ditt nye passord. Og det krever at det store og små bokstaver og så videre, og du må egentlig bare prøve å skrive inn til du får en grønn godkjenning, og du skal selvfølgelig skrive inn passordet 2 ganger og trykke bytt passord. Da kan det ta opp til 15 minutter, og så vil du få tilgang til kursinnhold og alle andre datatjenester på Høgskolen i Østfold med det vi kaller for feidinnlogging. Pensumet i kurset, det finner du på hiofinstructure.com. Når du logger inn der og logger deg inn med ditt feide brukernavn og passord, så ser du det kursbildet som du ser nederst på skjermen her nå. Du klikker deg inn på dette kurset, og her vil du finne alt kursinnhold. Det ingen bøker eller noen ting å kjøpe i dette kurset. Alt kursinnhold det finner du inne i kurssiden vår i vår læringsplattform Canvas. Dette jo et MOOC-kurs. MOOC det står for Massive Open Online Courses. På norsk så kan vi oversette det til store skalerbare nettkurs. Og dette kurset skiller seg nok sannsynligvis ganske mye fra andre studier du har tatt tidligere. Her kommer det til å være et sted mellom 300-400 studenter i kurset, og vi må da nødvendigvis ha et litt annet læringsdesign, altså måten vi kommuniserer med dere og presenterer innhold til dere i dette kurset. Tidligere så har studentene vært veldig fornøyde på dette kurset, og vi skal gjøre alt vi kan for at du skal bli like fornøyd. Vi veldig stolte av over at de årene vi har holdt på, så det 95% av studentene har enten vært svært godt fornøyd eller fornøyd. Og det skal vi jobbe hardt med at du også blir denne gangen. Og noe annet som kanskje kan være greit å vite, det at dette nettkurset har en veldig høy gjennomføringsgrad. Det vil si at hele 75% av de studentene som starter, de går ut i andre enden med et vitnemål fra Høgskolen i Østfold. Men dette ikke til å legge ut under en stol at det mye arbeid som kreves i dette studiet. Vi omtaler ofte IKT-MOOC som en digital grunnmur for din profesjonsfaglige digital kompetanse. Det den grunnmuren du må bygge opp for å kunne bygge din profesjon som lærer ut som en digital kompetent lærer i dagens samfunn.
Og du får mye digital kompetanse i dette kurset, men du får også veldig mye pedagogisk tilnærming i forhold til hvordan du skal jobbe i skolen. Men dette er grunnmuren til det kurset som starter etter jul, som heter Pedagogisk bruk av IKT, som har kortnavnet IKT PedMOOC. Og for dere som enda ikke har søkt det, så er det mulig å søke det fra 1. desember til 1. februar, etter du har fullført IKT MOOC. Som vi viste deg tidligere, så er veldig mange av de tidligere studentene veldig fornøyde. Og hvorfor tror vi at også du vil bli en fornøyd student på dette kurset? Jo, for det første så er det en asynkron nettkurs. Her er det ikke du som må tilpasse deg timeplanen til Høgskolen i Østfold. Her er det Høgskolen i Østfold som tilpasser seg din travle hverdag. Men det er viktig å sette av tid og planlegge når man skal studere i dette studiet. Her kan du jo studere overalt til enhver tid, men det er viktig å finne den tiden til å studere. MOOC-studiene på Høgskolen i Østfold de består av fire innholdskomponenter. Det er tekst vi faglærere har skrevet selv, og eksterne artikler og kapitler fra bøker. Så er det oppgaver, og så er det quizzer. Men det er ikke minst videoer, og vi har lagt veldig mye vekt på videobasert undervisning i disse MOOC-ene våre. Og i IKT MOOC som du skal ta nå, er det over 400 undervisningsvideoer som du skal se deg gjennom. Og når vi har spurt studentene på tidligere kull, så svarer 80% av studentene at de er svært godt fornøyd med bruk av video. Og som du ser, så har det passet tidligere studenter. Det er jo ikke sikkert det passer deg, men det har en stor potensiale for det. Men da må du på en måte lære deg litt om hvordan du faktisk studerer med video. Vi vil oppfordre deg til å bruke spole- og pauseknappen aktivt når du studerer med video hos oss. For pause, det kan du pause for å reflektere eller ta deg en tur ut for å hente en kaffe. Vi oppfordrer deg ofte til å studere sammen med andre, og da kan du pause og diskutere. Eller du pause kanskje for å ta dine egne personlige notater. Det som er så fint, hvis du ikke fikk med deg noe jeg sier i noen av undervisningsvideoene, så kan du spole tilbake og se det om igjen så mange ganger du vil. Hvis det er noe jeg snakker om, så du kan helt holde den, så kan du jo trykke deg fremover, eller kjøre opp hastigheten på avspillingen av video. På denne måten så kan du tilpasse deg til den læringsstilen og det tempo du bruker. Men i og med at mange ikke har prøvd seg på å studere med video tidligere, så anbefaler vi deg sterkt å tilegne deg det vi kaller for videobasert studieteknikk. I forkurset der har vi en egen film som du absolutt bør se, og der går vi gjennom studietips til hvordan bruke video på en god måte i din læringssituasjon her på IKT MOOC. Tidligere studentkull rapporterer at dette studiet egner seg utmerket for egen studieframgang, altså at du studerer enten sammen med andre eller alene uten nødvendigvis å snakke så mye som meg som svakansvarlig eller veilederne våre. Så veldig mange, hele 97% faktisk, de rapporterer at dette funker alldeles utmerket for deres studiesituasjon å lese, se video, gjøre oppgaver og gjøre quizzer som kurset er bygd opp av i det vi kaller for læringsdesignet i dette kurset. En klar anbefaling fra oss det er å se videoer sammen med andre og jobbe sammen med andre. Og noe av grunnen til det er at når du studerer alene på nett så er du veldig alene. Når du lurer på noe, hvem skal du spørre? Da er det veldig greit å ha noen å jobbe sammen med. Og så er det ofte lett å prokrastinere, det vil si å utsette ting. Så hvis du forplikter deg overfor en medstudent at dere skal diskutere eller gjøre oppgaver sammen, så er det mye mer behagelig å pushe deg mer fremover hvis du har avtaler med andre studenter enn du bare skal studere mutters alene. I forkurset så har vi faktisk to oppgaver, og en av oppgavene som ligger i forkurset, den går på hvordan du har tenkt å studere. Og der har vi også en sånn liten datingtjeneste for å hjelpe deg å skaffe deg en læringsvenn.
Så hvis du for eksempel ønsker å jobbe på kvelder fra klokka 10 til 12, så kan du på en måte legge ut en læringskontaktannonse I et diskusjonsforum, eller skrive det I Facebook-gruppa vår. Eller hvis du vil studere på søndager og har bare den tiden tilgjengelig, så du ute etter noen andre som kan på en måte studere etter de tidene som passer for deg. Hvis dere lokalisert geografisk sammen, så det selvfølgelig fint å kunne møtes sånn fysisk, men de aller, aller fleste på dette kurset, de samarbeider med videomøteverktøy som Teams og Zoom og så videre, som ligger gratis tilgjengelig for dere gjennom Høgskolen I Østfold. Ellers I dette forkurset så det viktig at du ser forkurset som en formell modul, for her det mye av kjørereglene for kurset som vi går gjennom. Og du kommer veldig snart til å begynne å stille spørsmål hvis du ikke har vært gjennom forkurset. Og jeg vil spesielt stresse dette med GDPR, altså personvern. Vi bygger veldig nå på å styrke personvernet, og det fordi at det et stort krav ute I samfunnet og Skole-Norge på at vi må passe på at det gjort såkalt ROSA-analyser, og det finnes databanderavtaler og masse sånt. Det lærer du mer om I forkurset, og helt essensielt I forhold til når du skal bruke digitale verktøy med dine egne elever. Alle som bestått videregående skole kan bli studenter på IKT-MOOC. Så har du noen kollegaer rundt deg, gå og spør, har du ikke lyst til å bli med og bli student? For da kan vi studere sammen dette semesteret. Og vi har fleksibelt opptak, som sagt, helt fram til 15. september. Studieavgiften, som gjelder for alle studier på Høgskolen I Østfold, som 800 kroner, den må du betale. Men utover det så studiet gratis. I forhold til mange andre nettkurs som koster mange penger. Har du fått opptak til studiet allerede, så ser du jo innholdet inne I Canvas. Hvis du lurer på om du skal søke dette studiet, så kan du gå til bit.ly, IKT-MOOC Open, så finner du en åpen versjon av dette kurset som du kan se på innholdet. Og den kan du også bruke ettersom du ferdig student, hvis du vil bruke noe av innholdet på å kompetanseheve dine kollegaer, eller dine elever, eller noen I familien for eksempel. Det viktig å huske på at du går inn på studentweb så raskt som mulig og godkjenner studieplassen din og semesterregistrerer deg. Der går du inn og så semesterregistrerer deg, og da har du først da fått en studieplass sånn formelt på Høgskolen I Østfold. Eller det ikke helt riktig. Her inne finner du også mulighet til å skrive ut regninga på studieavgiften, og den må du også betale før du formelt har studieplassen på Høgskolen I Østfold. Et spørsmål jeg ofte får, hvor mange timer I uka må jeg studere på dette kurset her da, Magnus? Og svaret mitt først og fremst, det et normert studium på 20 timer per uke. Det det staten har bestemt at en student skal studere når den studerer 15 studiepoeng. Men så avhenger det selvfølgelig svaret på det spørsmålet, avhenger veldig av forkunnskapene dine. Hvor mye kan du fra før? Og det avgjør da hvor lang tid du kommer til å måtte bruke på å løse oppgavene. Hvis vi ser på statistikken fra sist semester, så ser vi at det store flertallet bruker et sted mellom 4 til 11 timer. Så det noen superresere, noen få som bruker enda kortere tid, og så det noen som også trenger litt mer tid enn som så. Og så vil jeg si til alle dere gutta, at ikke overvurder egne ferdigheter. Strykprosenten var enormt mye større på gutter enn på jenter på sist gjennomføring av IKT-MOOC. Og det tror jeg har noe med at gutta slår seg selv litt på skuldra og sier at dette jeg god til, vet du, IKT, det kan jeg. Men en utfordring, spesielt til gutta, jobb målrettet og bevisst med dette og ikke overvurder egne kunnskaper. Selv om vi har en oppgave her I Word, og du har brukt Word I hele ditt liv, så kan det kanskje være noe nytt å lære her også inne. Så les oppgavene godt og se videoene I kurset mine tips til alle, både gutter og jenter. Noen viktige datoer I kurset, 15. august, da vi liksom formelt I gang, og da det alle kluter til, både på veiledning og oss fagansvarlige, til stede I disse forskjellige veiledningsforanene vi har.
så det viktig å få med på seg at aller siste frist for å levere eksamen, det 15. november klokka 14.00. Utover det alle innleveringsfrister klokka 23.59 på søndager som vi skal komme til om et lite øyeblikk. Eksamen, den på 15 studiepoeng. Dette en mappeeksamen, og alle komponenter i denne mappeeksamen blir vurdert til bestått, ikke bestått. Det ikke noe slutteksamen etterpå. Så det du gjør fra første oppgave, det faktisk eksamen. Underveis i hver modul så får du også en multiple choice test til slutt, og den skal også bestås med 80%. Og alle oppgavene må være bestått for at hele kurset skal være bestått til slutt. Underveis i hver modul så får du cirka 5 og 5 multiple choice spørsmål. Og de ment for deg å på en måte kontrollere, har jeg lært det som forventet at jeg skal lære så langt? Når du svarer på disse her, så de selvfølgelig helt frivillige, men det lurt å gjøre de. Hvis du svarer riktig, så får du vite at svaret riktig. Hvis du svarer feil, så får du vite at svaret feil, og du får vite hvorfor svaret feil. Hvis du ikke svarer det riktige, så får du heller ikke vite det riktige svaret. Til slutt i modulen så vil du få en sluttest, som en samling av et utdrag av de multiple choice testene du har hatt underveis. Noen moduler har 10 spørsmål, andre har 20 spørsmål. Du skal ha 80% riktig til slutt, og du kan prøve hvor mange ganger du vil. Du har en tidsbegrensning på 10, 15, 20 minutter eller sånt på å gjennomføre dette her, og du kan ta den altså så mange ganger du vil, og det den beste gjennomføringen din som registreres i karakterboka di i Canvas. Og det kommer kanskje overraskende på noen at mange av studentene faktisk synes dette veldig bra. Hvis du titter på skjermen her nå, så ser du til venstre, så ser du hva studentene i tidligere kull synes om disse multiple choice spørsmålene som kommer 5 og 5 underveis i hver modul. Og så til høyre kan du se hva studentene synes om disse sluttestene som i kurset. Vi mener at vi bruker multiple choice på en ganske genial måte i dette kurset, selv om multiple choice ellers har en ganske dårlig rykte i høyere utdanning. Her kommer et veldig, veldig viktig tips. Jeg har satt opp et forslag til progresjonsplan for deg på IKT-MOOC. Og erfaringsmessig så det veldig lurt å følge denne progresjonsplanen. Så hvis jeg skal gi deg en innsalg på hvorfor det så lurt å gjøre dette her. Jo, det nemlig sånn at hvis du gjør modul 1 i løpet av uke 34, så vil vi i løpet av uke 35 gi deg en tilbakemelding på oppgaven du har levert inn. Og så viktigst av alt, hvis du får underkjent en oppgave, da forklarer vi deg hvorfor du har fått underkjent den oppgaven, og du får en mulighet til å levere den på oppgaven på nytt igjen før 15. november. På den måten så har du på en måte et sikkerhetsnett som hjelper deg å passe på at du ikke stryker til eksamen. Det kan gå til at vi retter flere ganger, men du har ingen garanti for det. Så hvis du ønsker en garanti for å få en tilbakemelding før endelig eksamen, så du nødt til å følge den progresjonsplan vi har satt opp. Og et annet tips, det å prøve å ligge litt i forkant, for det kan se uforutsette ting i løpet av en høst eller semester. Så mitt tips prøv å ligge en uke eller to i forkant hvis du klarer, og så får du hele tiden med deg denne her gullrota med at du får fortløpende tilbakemelding av oss. Erfaringsmessig så ligger cirka 60% av studentene, de følger den progresjonen der. Og så det 10-15% av studentene kanskje, som velger å gjøre ting i sitt eget tempo. Og hva med de resterende? Jo, det de som ikke klarer å bestå studiet. 25-30% består jo ikke studiet, og det ser vi ganske tidlig i studiet, de som ikke følger progresjonen. For i dette kurset det veldig mye å gjøre, og hvis du utsetter for lenge, så blir det på en måte for mye å ta igjen til å rekke den endelige eksamensfristen 15. november.
For dette kurset, det inneholder, hold deg fast, hele 56 oppgaver du skal levere. Og det kan virke helt overveldende til å begynne med. Men da vil jeg si tilbake igjen, husk på, det beregnet at du skal bruke 20 timer per uke. Gjennomsnittet av studentene på tidligere kull rapporterer at de bruker 4-11 timer i uka når de studerer. Men det en ting som helt klart, dette ikke billigkjøpte studiepoeng. Men til gjengjeld så får du en veldig god digital kompetanse når du ferdig. Vi legger veldig mye opp til practice what you preach, altså vi lager mye praktiske oppgaver som skal være veldig lik lærerhverdagen din der ute. Så det går litt sånn fra hånd til munn, altså noe du lærer på IKT-MOOC denne uka kan du bruke allerede neste uke, forhåpentligvis i dine egne studier. Men det mye å gjøre, det det ingen tvil om. Alle oppgavene i kurset leveres i Canvas. Og underveis i modulene, mens du klikker deg gjennom modulene, så vil det være sånn at du leser en side, og nede til høyre så klikker du neste, og så går du til neste side igjen, og da kommer tekst, pensum, videoer og så videre, oppgaver, quizzer, og så kommer du altså til oppgaven, og da trykker du på innlevering. Du kan også gå til venstre borte i Canvas, og trykke på oppgaver hvis du vil levere oppgaver, men jeg tror de fleste vil gjøre oppgavene etter hvert som de klikker seg gjennom hver enkelt modul. Og for ordens skyld, Canvas, det vårt LMS, som du vil høre mye, det Learning Management System. Det der vi har innholdet, det der vi fører diskusjonene, og det der du leverer oppgavene i dette kurset. Og igjen, heofinstruction.com logger du inn på med ditt feide brukernavn og passord for å få tilgang til innholdet i IKT-MOOC. I Canvas kommer du også til å finne såkalte kundgjøringer øverst på forsiden, og infofilmer. Sånn cirka en gang i 14. dag, ish, når det nødvendig, så kommer jeg med korte, praktiske informasjoner for deg og studiet ditt. Jeg kommer ikke til å lage alt for mange av det, men de få jeg lager, som på 2-3 minutter, de det veldig, veldig viktig at du ser, for de inneholder da en essensiell, viktig informasjon om det som har skjedd, og hva som kommer de neste ukene. Så det å anse som obligatorisk kunnskap etter 24 timer, når jeg har sendt ut en sånn informasjonsvideo, som jeg legger ut både som kundgjøring i Canvas, og akkurat den samme legger jeg også ut i Facebook-gruppa. I dette kurset får du ikke lov til å stille personlige spørsmål til oss veiledere og faglærere på e-post, på melding på Canvas, på melding på Facebook. Det høres kanskje litt kynisk ut, men det skyldes rett og slett at vi som har så mange studenter som vi har i dette kurset, vi må lage skalerbare løsninger. Så vi vil at hvis du har et spørsmål om noe knyttet til noe av det faglige innholdet i kurset, så vil vi at du skal gå til en av de 11 diskusjonstrådene du ser på skjermen nå. Har du spørsmål til modul 1, så stiller du spørsmålet i modul 1. Har du spørsmål til modul 2, så stiller du det spørsmålet i modul 2. Det du gjør at du går inn, så leser du hva andre har stilt spørsmål om tidligere, og så eventuelt, hvis det ikke svart tidligere, så det sånn at da går du inn, og så skriver du spørsmålet ditt, og så skal vi prøve å svare ganske så raskt. En annen ting som greia, det at når jeg svarer på dette her, så kan jeg allerede fortelle dere nå at jeg dyslektiker, det kommer dere sikkert også til å vite underveis i studiet, for dere kommer til å oppleve en del skrivefeil, dessverre. Men jeg kommer veldig ofte til å bruke videofeedback på spørsmålene deres, når dere stiller det inne i Canvas, rett og slett fordi jeg enklere for meg som dyslektiker å svare dere med en videofil, enn å skrive en lang utgreiing på spørsmålene dine. Vi har også en Facebook-gruppe. Og den Facebook-gruppa vil jeg anbefale dere å gå inn i. Der kan dere stille generelle spørsmål om studiet. Og da svarer kanskje en medstudent eller noen i veiledningsteamet. Hvis du ikke vil være på Facebook, så får du gjerne stille de spørsmålene som du har generelt om studiet i den diskusjonstråden som heter generelle spørsmål inne i Canvas. Og vi har også mulighet til å sende e-post. Jeg vil at dere skal gjøre det så liten grad som mulig, men hvis det ikke passer seg å stille et spørsmål
i et felles område. Så kan du få lov til å sende en e-post til ikt.mook@hioff.no. Og da leser alle som i teamet og prøver å svare deg. Hvis det et spørsmål som vi tror alle lurer på, så limer vi det ut i diskusjonsforumet, og så sier vi, fikk spørsmål om sånn og sånn, svaret sånn og sånn. For det som regel flere enn du som lurer på det spørsmålet som du har akkurat nå i dette studiet, fordi at veldig mange på samme sted til samme tid. Og så kommer rosina i pølsa dere, fordi at nå hørtes allting veldig strengt ut og vanskelig og så videre. Men fortvil ikke. Vi har 25 timer i uka med videoveiledning som der bare for å hjelpe deg. Der hjelper vi en og en student med de problemene som de måtte ha. Og legg merke til veiledningstidene. Vi har hver dag fra mandag til fredag en veiledningstjeneste som åpen fra 11 til 1. Og så har vi fra søndag til torsdag har vi en veiledningstjeneste også på kveldstid fra klokka 18.00 til 21.00. Det du gjør, det at du går til whereby.com/hioffmook. Du skriver inn den adressen i en nettleser, og så trykker du enter. Og så sier du ja til at datamaskinen får lov til å bruke mikrofon og webkamera. Hvis det kø, så trykker du på bank på, og så vil vi hjelpe deg så fort det ledig plass. Som regel så det nesten eller ingen ventetid. Men tett opp til store innleveringer, typ søndag kveld, kan det hende at det forekommer litt ventetid, og da det bare å smøre seg med tålmodighet. Dessverre så har vi ikke noe system for å fortelle deg hvilken plass du i køen. Men en ting jeg må si veldig, veldig, veldig klart. Mange kvier seg litt på å gå inn på denne veiledningstjenesten første gangen. Og det veldig dumt å gjøre, fordi at den veiledningstjenesten, den der bare for å hjelpe deg. I dette læringsdesignet som asynkront på nett, du kan studere når du vil, så det, hva skjer det når du kommer opp med et spørsmål som du ikke klarer å svare på? I vanligvis så ville du stilt læreren dette spørsmålet i klasserommet, men nå har du ikke noen å spørre. Jo, du har det. Du har oss 25 timer i uka, og da vil vi anbefale deg i stedet for å sitte og være frustrert og ikke finne ut av dette her, oppsøk veiledning. Vi har ofte hørt fra studenter sånn halvgått løp, at så dum jeg var at jeg ikke gikk inn og brukte veiledningstjenesten tidligere. Da blir jo livet så mye, mye enklere. Og det mye mindre frustrasjon når du får hjelp når du trenger det, enn å sitte og grunne på det. Så i stedet for å oppsøke hjelp av kollegaer, venner, familie og så videre, bruk oss, vi kan oppgavene, og vi her bare av en grunn, og det for å hjelpe deg. Så stor, stor oppfordring, ta i bruk veiledningstjenesten. Det vil gi deg en bedre studieopplevelse på IKT-MOOC. På veiledning så kan vi hjelpe deg med alt du har av spørsmål, unntatt dette med brukernavn og passord. For på veiledning, der kan vi dele skjerm og så videre, men det forutsetter at du har brukernavn og passord. Så hvis du ikke har fått på plass det, har du noen feil med brukernavn og passord, så har vi noe som heter IT-vakt på Høgskolen i Østfold. Så du ser muligheten til å sende e-post og telefon her, hvis du ikke får brukernavn og passordet til å fungere. Alle spørsmål utover det går til vanlig veiledning. Og det glemte jeg litt å si, dette som så fint med videoveiledning kontra telefon, det jo at du kan dele skjerm. Du kan dele skjerm, vise oss problemet ditt, og så kan vi si, klikk der, gjør der, sånn, sånn. Det gærent på grunn av jeg ser på skjermen din nå at det sånn og sånn. Det en veldig praktisk og god måte å drive IT-veiledning på gjennom veiledningstjenesten og whereby.com/hioffmook. For å studere IKT-MOOC så trenger du en god datamaskin, og vi får ofte spørsmål om hvilket utstyr trenger du. Jeg kan jo si det sånn at min klare anbefaling det å skaffe deg en PC. Og den PC-en den bør være av nyere dato med typ Windows 10 eller Windows 11 operativsystem på. Og så sier du, ja men jeg har jo en PC som sånn og sånn. Det generelle svaret vårt det at hvis den eldre enn 4 år så duger den egentlig ikke, for da den litt for treig. Og så det så mange nyanser, kanskje du kjøpte en veldig dyr PC for 4 år siden og så videre, så
En måte å gjøre, begynn å gjøre oppgavene og føl om det et problem at datamaskinen jobber for sent, og eventuelt kjøp en datamaskin utover semesteret. Men hvis du vil ha et problemfritt studium, så det faktisk veldig lurt å skaffe seg en god datamaskin. Hvis du lurer på spekk og sånne ting, på denne her bra nok og så videre, så gå inn på veiledningstjenesten vår, så kan du vise frem det du har tenkt å kjøpe, så skal vi svare deg etter absolutt beste emne. Mange av dere har en jobb-PC, for statistikken sier at 70-80% av IKT-MUK-studentene lærere i jobb. Og da har dere en jobb-PC. Problemet med den er at mange av dere ikke har administratorrettigheter til å installere programvare på den datamaskinen. Så du må på en måte, enten må du gå til IT-ansvarlig på skolen eller i kommunen eller fylkeskommunen og spørre om hjelp til å installere de programmene du trenger, eller så må du prøve å få tilgang til brukernavn og passord. Dette ofte en veldig stor utfordring. Og en annen stor utfordring det at mange av dere har allerede tilgang til Office 365. Men på grunn av GDPR så må dere bruke høyskolen i Østfold-kontoen deres i forhold til personvern altså, på alle de oppgavene dere leverer. Og det blir ofte mye krøll når du har jobbkontoen din og høyskolen i Østfold-kontoen din. Vår klare anbefaling, om mulig, det å opprette en ny egen profil på datamaskinen din, der du gjør alt som har med studiearbeid å gjøre. Og så kan du gjøre alt som har med den vanlige jobben din og privatlivet ditt i den gamle. Dette hjelper vi deg også med å få til på veiledning. Dette for å skape minst mulig frustrasjon. Men dette på GDPR, det tar vi veldig alvorlig, så du må gjøre oppgaver på vår Office 365-konto, og ikke din private eller den du har i forbindelse med jobb. Mange har jo noe annet enn en PC. Noen har Mac, iPad, Chromebook og så videre. Jeg vil si det sånn at dette studiet laget, og eksemplene som vi ofte bruker, det fra PC. Men du velkommen til å bruke hvilken som helst annen digital dings. Av og til så vil du få noen problemer, andre ganger så vil det gå alldeles utmerket. Du må nesten prøve deg fram. Men jeg kan si det vel som nesten helt sikkert at en eller to ganger i løpet av studiet så må du sannsynligvis låne deg en PC for å gjøre noen av oppgavene. Det sånn at vi prøver stadig mer å lage oppgaver slik at du kan gjøre det på alle typer enheter. Men noen steder kommer vi for kort i forhold til dette. Igjen har du konkrete spørsmål om dette, kontakt veiledningstjenesten vår. Som student hos oss så får du gratis tilgang til Office 365. Det vil si altså Word, Excel, PowerPoint, OneNote og så videre. Så når du logger inn på portaloffice.com, som du ser på skjermen her nå, så vil du finne mulighet oppe i høyre hjørne til å installere Office-pakka 5 ganger på hvilken som helst device. Og da du sikker at du har de nyeste versjonene av Word, Excel, PowerPoint, OneNote, som du trenger for å løse oppgavene i dette kurset. Har du problemer med installasjon? Ja, var det jeg sa. Kontakt veiledning. Vi har en liten pedagogisk programvarepakke som du finner helt i starten av kurset. Det ikke veldig mange programmer som ligger i den, og den kan være greit å installere, og den finnes dessverre bare til PC. Bruker du en annen type enhet, kontakt veiledning om det også. Så til slutt, GDPR. Som student hos oss har jeg allerede sagt at du har Microsoft-konto hos oss. Det jeg ikke har fortalt så langt, det at du også har en Google-konto. Når du kommer til en tjeneste på internett, ta for eksempel Padlet, så må du opprette en bruker, eller koble det opp til en eksisterende bruker. Og da vil vi at i alle sammenhenger du oppretter en ekstern bruker ute på internett, så skal du bruke Høyskolen i Østfold Google-kontoen din. Det det samme brukernavnet, samme e-posten, som du bruker i alle andre sammenhenger på Høyskolen i Østfold. Fordi det sånn at vi forpliktet overfor deg og skulle kunne veilede deg hvordan du sletter innhold du har laget i kurset. Og da vi helt avhengig av at du har brukt din Høyskolen i Østfold-bruker når du oppretter kontor og gjør oppgaver på internett.
Når sensuren ferdig, så står du helt fritt til å slette alt du har laget I kurset, men det må du gjøre innen 2 måneder etter du ferdig som student hos oss. Så det veldig mye fokus på hver enkelt oppgave inne I modulen også, som hele tiden terper på dette med GDPR. Og det virker kanskje litt maset av og til, men vår eneste hensikt det å ta vare på personvernet ditt. Og at du skal kunne ta vare på personvernet til elevene dine på en god måte. Og slik at hverken du, arbeidsgiveren din, kommer I trøbbel I forhold til at man har gjort noe på en uriktig måte. Og da det greit å være trygg I arbeidet sitt, slik at man ikke gjør noe ulovlig I forhold til personvernet med sine egne elever. Da gjenstår det bare for meg å ønske deg hjertelig, hjertelig, hjertelig velkommen som student på Høgskolen I Østfold. Og nok en gang terping til slutt, 2 gode tips. Det ene, studer sammen med andre, og 2, bruk veiledning for det det verdt. Håper du får et godt semester sammen med oss.